Yes, da er det oppstandelsessøndag. Og vi har feirt påske nå, og vi feirer fortsatt påske. Og det var, jeg synes det var interessant å se at NRK hadde en spørreundersøkelse der de spurte nordmenn om hva de tror om oppstandelsen. Så nå skal vi høre litt om rikets tilstand. De sa, da hadde Norstat spurt over 1000 mennesker, og så sto det at 12% av nordmenn tror at Jesus sto fysisk opp fra de døde. Så 12% er ortodoxe i så måte. 16% tror at Jesus sto opp, men at det ikke var fysisk. Så jeg skjønner ikke helt hva som har skjedd der. Men det er altså mer som tror at Jesus sto opp, men at det ikke var fysisk, enn at det som Bibelen sier om at han fysisk sto opp fra de døde. Så var det 14% som sa «vet ikke», og så var det 57% som sier at de ikke tror, som benekter vår Herre Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Det er altså 12% som er enige med oss og som er enige med skriften som tror på kristenlære. Men i denne artikkelen som NRK hadde, så hadde de også spurt Espen Ottesen, og så hadde de spurt leder i Den norske kirke, preses Olav Fykse Tveit, om oppstandelsen. Og så leser jeg derifra fra den artikkelen på NRK, der de spør biskopen: «Hva tenker du når du hører at folk sier at jeg er kristen, men jeg tror ikke på at Jesus stod opp fra de døde? Går det an?» Hva svarer biskopen? «Ja.» Og han er så vag og så svak på det her punktet, som hvis NRK gjengir han rett, han svarer jo helt feil. Tenk å være leder for Den norske kirke, og så bommer du i et så grunnleggende spørsmål som det her. Da er det på tide med omvendelse og kanskje pensjon for hans del. Men etter han har lagt hål i denne båten sin, så begynner han å ro, og så sier han riktig nok at hvis man ikke har med det med Jesu oppstandelse, så er det vanskelig å si at det er den kristne tro man har. Så det er akkurat som man blir litt edru der på slutten, men det var veldig forvirrende det som han sier da. For han sier jo ja på svaret om en kan være kristen og ikke tro på Jesu oppstandelse. Så videre også så sier denne biskopen at han sliter med å tro at Jesus faktisk gikk blant disiplene etter at han døde. Så jeg synes det var begredelig lesning fra biskop, å høre det her fra biskopen. Ja, du kan være kristen og ikke tro på oppstandelsen, og jeg synes dette er vanskelig å tro. Det er vitnesbyrdet hans, og det synes jeg er en veldig dårlig tilnærming til det her, som en leder for en kirke. Og jeg tipper at mange vil tenke, ja, men det her er jo sånn folkelig og bra, han viser at det er rom for tvil i kirken og sånt. Men, og det er det, og den skal drives ut med Guds ord, ikke på en måte understrekes og legges til rette for. Så det tenker jeg er kjempeviktig. Så i dag så skal vi høre på noen andre vitner enn dette vitnet, for å forhåpentligvis bli oppmuntret i vår tro om det her, om oppstandelsen. Så skal vi få forhåpentligvis glede oss og ikke være sånne som bøyer hodet og tviler, men som kan løfte sitt hode og juble over det som har skjedd på denne oppstandelsessøndagen. Så vi skal høre på fire vitner, fire edrue vitner, som taler bedre enn det som vi har hørt nettopp, og som får oss til å tenke på at det er vanskelig å ikke tro på oppstandelsen, stikk i motsetning til det som vi har hørt. Så mitt titelen i dag og spørsmålet er det rart at Gud vekker opp de døde? Er det rart at Gud kan vekke opp de døde? Eller som Paulus sier, hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud vekker opp døde? I Apostelgjerningene 26, og vers 8. Så la oss ta en bønn før vi hopper inn i det her. Ja, himmelske far, vi takker og priser deg for ditt ord og for det vitnesbyrd som vi har der. Vi takker deg for den hellige ånd som du har gitt, og som også har stadfestet det her. Vi takker deg for alle andre kilder også som vitner og som sier at din sønn har sannelig stått opp, og at vi kan feste vår lit til en levende frelser. Vi takker deg, Jesus, for det du har gjort for oss, for din store kjærlighet. Og vi takker deg for at du lever i dag og at du ber for oss og er med din menighet. Og så ber vi treenige Gud om en velsignet søndag for oss som er her og for deg som samles rundt om i verden i den treenige Guds navn.
for å feire denne dagen og for å høre fra deg, Herre. Og vi ber om at det skal være tilfellet her, og vi takker deg igjen, Herre, for du er den som gir gode gaver til dine barn. Amen. Første vittne som vi skal høre fra, det er Gud selv, og det handler litt om det her som Paulus sier. Gud selv er første vittne. For vi kan kanskje tenke at ja, det kan være vanskelig å tro at Jesus faktisk sto opp igjen fra de døde. Men la meg da minne dere på, hvem er Gud? Hvem er den Gud som jeg tror på? Skulle noe være for vanskelig for han? La meg gå til Jeremia kapittel 32 og minne oss på hva profeten sier, så får han tale profetisk inn i våre liv. Jeremia 32 og vers 17. Jeremia kapittel 32 vers 17. Å Herre Gud, se, du har dannet himmelen og jorden ved din store kraft og ved din utstrakte arm. Det er ingenting som er for vanskelig for deg. Ingenting som er for vanskelig for han som har skapt himmel og jord. Og i vers 27 i samme kapittel. Se, jeg er Herren, alt kjøds Gud, er det noe som er for vanskelig for meg. Og vi husker hvordan det her blir gjentatt i det Nye Testamentet med at for mennesker er det umulig, men for Gud så er alle ting mulig. Og så husker vi det som står i 1. Mosebok kapittel 1, vers 1 i begynnelsen, skapte Gud himmelen og jorden. Skulle da det være vanskelig for han å reise opp Jesus fra de døde? Og vi husker Johannes 1:1. I begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, ordet var Gud. Og alt er blitt til ved han, står det i vers 3, tror jeg. Og ingenting er blitt til uten det som ble til ved han. Og så Kolosseren 1. Ikke bare at han har skapt alt, men at han opprettholder denne verden. Skulle det være for vanskelig for han? Og hva sier Jesus i møte med saddukeerne som ikke trodde på en oppstandelse? I Matteus 22 og vers 29. Så sier han at det far jeg vil fordi det ikke kjenner skriftene og ikke kjenner Guds kraft. Derfor var det derfor vil og ikke trodde på oppstandelsen, fordi de ikke kjente Gud. De kjente ikke den kraft og makt som han har, og de kjente ikke heller skriftene som vitner om en oppstandelse. Og så kan vi også lese i Jesaja, som også er så tydelig på Guds makt og hans velde og hans kontroll. Jesaja kapittel 46 og vers 10. Jeg forkynner avslutningen fra begynnelsen, fra den første tid, det som enda ikke er skjedd. Jeg sier, mitt råd skal stå fast, og jeg vil gjøre alt etter mitt velbehag. Jeg kaller en rovfugl fra øst, mann som skal utføre mitt råd fra et land langt borte. Sannelig, jeg har sagt det, jeg skal også la det gå i oppfyllelse. Jeg har planlagt det, jeg skal også gjøre det. Så Gud bruker denne Kyros som det er snakk om her, i sin tjeneste. Den mektigste mannen på jord, og så bruker Gud han til å utføre sin plan. Ingen kan sette kjepper i hjulene på Guds planer. Så det her er Gud forkynner enden fra begynnelsen. Og hva ser vi litt senere i Jesaja, kapittel 53? Jo, da forkynner han budskapet om Jesus, som kom for å sone vår synd. Og at ikke bare at Jesus skulle dø, som det står om blant annet i vers 9, hans grav var blant ugudelige, men han var hos en rik i sin død, men også at han kom til å stå opp igjen, som det står om i vers 10, men det var etter Herrens velbehag å knuse ham, han slo ham med sykdom. Ved at du gjorde hans sjel til skyldoffer, skal han få se slekten, og han får mange dager. Det Herren har velbehag i, har framgang i hans hånd. Så han skal få se det her som blir resultatet og frykten av sin død. Så Gud har altså sagt at jeg forkynner enden fra begynnelsen, ingen kan hindre min plan, og så forteller han om Jesus som dør og som står opp igjen. Og så og tydelig videre der i Jesaja 53. Så han har forkynt det her, så han har makten til å gjøre det, og han har forkynt at han kommer til å gjøre det. Så bort med vantro, forsvinn, og så tror vi på Gud og ser på hans makt og tar til oss Jesu ord i det Jesus refser saddukeerne for deres vantro. Og så vet vi at det også den Gud som har sagt at han kan gjøre det, at ingenting er umulig for han, og som har profetert at han vil gjøre det, han var også den som gjorde det. Hør på hva Paulus sier i Apostelgjerningene 17, vers 30-31.
Disse tidene med uvitenhet har Gud båret over med. Men nå befaler han alle mennesker, hvor de enn at de må vende om. For han har fastsatt en dag da han skal dømme verden med rettferd ved en mann som han har utpekt til dette. Det har han bekreftet for alle mennesker ved å reise ham opp fra de døde. Så Gud har reist Jesus opp fra de døde, og det her er en bekreftelse på at verden skal bli dømt av Jesus. Og jeg tror at en feil som vi kan gjøre, er at vi ser på denne delen med Jesu oppstandelse, og så ser vi ikke på det holistisk sett, vi ser på den delen, og så lar vi verden sive inn og prege vår tankegang på andre punkter, så tenker vi, ja, det er ikke ofte at noen står opp fra de døde. Det har ikke skjedd, jeg har ikke erfart det så mange ganger. Og derfor er det vanskelig å tro at Jesus står opp fra de døde. Og så glemmer vi et holistisk bilde. Vi glemmer å zoome ut og se på hvem Gud er, som gjør det fullt mulig at Jesus skulle stå opp fra de døde. At det er ingen problem intellektuelt å tro at Jesus skulle stå opp fra de døde. Ingen problem når vi tenker på hvem Gud er. Og så må det her som vi tror intellektuelt også få smelte sammen med vårt hjerte og virkelig bli noe som vi eier og gleder oss i. Men det er ingen problem. Det er heller vanskelig å ikke tro det når Gud har sagt det. Sånn bør vi heller tenke. Så vi bør både vite det og tro det. Men jeg tror ofte problemet vårt og i våre liv, ikke bare når det kommer til det her, er at vi ser veldig sånn stykkevis og delt, altså vi deler opp unødvendig og glemmer det store bildet med hvem Gud er, hvem vi er, og hva som han har sagt. Bare tenk på, hvis disiplene, når Jesus hadde dødd, hadde tenkt, Jesus sa jo at han skulle lide og dø og stå opp igjen om 3 dager, så han står snart opp igjen. Da hadde den dystre mørketiden blitt litt lysere. Hadde de klart å zoome ut, og hadde de klart å minnes det som Jesus hadde sagt. Men sånn er det ofte også i våre liv at vi glemmer, og av og til kan det til og med være at vi vet det, men vi vil ikke tro det, og gå vår egen vei. Men la oss finne oppmuntring i at Gud har kontroll, som skriften vitner om. At Gud alene er han som er Gud, som Jesaja også er så tydelig på, fra kapittel 40 og utover spesielt. At han er den første og den siste, og at han har kontroll på alt innimellom. At Gud, han er en evig Gud der alle her på jord vil forgå, og vi som gresset på marken som snart er borte, så er Gud den evige Gud som bestemmer, som har den makten som trengs. Så når vi ser på det, når vi ser på hvem Gud er, så er det et kjempesterkt vitne om at oppstandelsen ikke er noe problem. At vi bør tro det her, og vi bør glede oss i det. Så hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud reiser opp døde? Det andre vitnet, det er apostlene. Apostlene er ganske interessant å se på, fordi at når Jesus har blitt arrestert og når han har blitt drept, så finner vi apostlene redde bak lukkede dører. Hør i Johannes kapittel 20, vers 19. Det var om kvelden samme dag, den første dagen i uken. Av frykt for jødene hadde disiplene stengt dørene der de var samlet. Og vi husker tilbake hvordan alle svikta Jesus når han ble arrestert, sprang og gjemte seg og flykta fra han. Peter fornekta han, Judas forrådde han. Så alle har feila, alle har svikta, alle er redd, alle søker å bevare sitt eget liv. Og så er de her gjemt inne i et rom bak lukkede dører. Men så hvis vi spoler fram noen dager, så vet vi jo at der de var preget av frykt, der er de nå preget av frimodighet. Og vi kan lese i Apostelgjerningene 2, vers 15. Da steg Peter fram sammen med de 11. Han hevet stemmen og talte til dem. Jødiske menn og alle dere som bor i Jerusalem, merk dere hva jeg sier, og lytt nøye til mine ord. Så hva er det som redegjør for denne forskjellen der de er redde og frykter for sitt eget liv, til at de står fram ute og forkynner frimodig om Jesus Kristus? Hva er det som kan forklare denne forskjellen som har skjedd i deres liv? Hva kan forklare også at de alle etter hvert ble torturert og drept, med unntak av Johannes, som bare ble torturert og satt i fengsel og gikk gjennom masse, han også. Hva forklarer det her? Peter, han var en gift mann,
Hvordan kunne han gå igjennom så masse og la familien sin gå igjennom så masse hvis dette bare var en løgn? For vi har jo to muligheter. Og hva forklarer best forandringen i apostlenes liv og hvordan de levde etterpå? Er det at Jesus forblei død, og Jesus var fortsatt i graven, eller at noen tok liket hans? Eller er det at Jesus oppsto? Det er liksom to hovedgreiner. Og så kan det selvfølgelig være illusjon og sånt i bildet, men la oss nå, fra apostlenes perspektiv, to muligheter. Hva er det mest sannsynlig? Å forklare hvordan de levde og offret seg selv, og på en måte ble utskudd i samfunnet, og ikke tjente økonomisk på det. Ikke tjente noe annet enn smerte og lidelse i menneskelig sett. Hva kan forklare det? Det er jo oppstandelsen. Det er jo ingenting annet som kan forklare det her enn Jesu Kristi oppstandelse. Og det er de så tydelige på, der Peter for eksempel sier i 1. Peters brev 1.3, Gud som i sin rike miskunn har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Og i 2. Peter 1.16, for det var ikke smart oppdiktede myter vi fulgte, da vi kunngjorde dere vår Herre Jesu Kristi makt og gjenkomst, men vi var øyenvitner til hans majestet. Så når han snakker om Jesu gjenkomst, så må det bety at han er oppstått. Han snakker om Jesu majestet, og han sier at dette var ikke smart oppdikta myter eller eventyr. Dette var ting som de hadde sett og erfart. Og Johannes apostelen er så opptatt av å understreke det samme i 1. Johannes brev, kapittel 1, vers 1, der han sier at det som var fra begynnelsen, det som vi har hørt, det som vi har sett, det som vi har betraktet, og våre hender rørte ved om livets ord. Og så legger han ut videre. Så Johannes er opptatt av å si at vi så Jesus, vi hørte han, vi betraktet han, og vi rørte ved han. Og vi husker tilbake igjen på når Jesus viser seg for deg, og de får se hans sår, og hans får ta på han, og får se han spiser alt det her. Så Johannes er opptatt av å understreke det her. Og så tenk på Paulus, som vi skal høre litt mer fra om litt. Men Paulus som hater kristendommen, som er ute etter å stoppe den, på vei til Damaskus, så får han møte den oppståtte Jesus. Og derfor blir hans liv helt radikalt forandret. Og så vitner han også, sammen med Peter og Johannes og de andre, om at Jesus lever. Jesus lever. Står det i Apostelgjerningene 4:33. Og med stor kraft avla apostlene vitnesbyrd om den Herre Jesu oppstandelse, og stor nåde var over dem alle. Så frykten blei til frimodighet, og hva kan forklare det, bortsett fra Jesu oppstandelse? Og jeg synes det er interessant, som også Gary Habermas, en historiker og teolog, understreker, han sier at alle NT-forskere, om de er kristne eller ateister eller hva de enn er, de er enige om fire, eller enige om flere ting, men fire ting som jeg nevner. Det er at Jesus døde virkelig på korset, og Bart Ehrman, som er en skeptiker, ateist, han sier at det er 11 uavhengige kilder som bekrefter det her. Og i antikken, hvis du har to kilder, så blir noe sett på som historisk, og som noe vi kan se på som pålitelig. Men her er det altså 11 uavhengige kilder som vitner om Jesu død. Og så det er alle enige om. Og så er alle enige om at disiplene var overbevist om at de hadde sett Jesus oppstått. Så forskerne i dag sier at disiplene trodde virkelig det her. Og så er de enige om at tredje punkt, at dette ble forkynt helt fra starten av. Det var ikke noe de kom på 3 år senere. Ja, Jesus stod opp, ja, vi går ut og forkynner om det. Men derfor skyndte de helt fra starten, fra første år, fra første stund. Og så er de enige om at disiplene ble så forandret og preget av det her, at de var villige til å offre livene sine for det. Så det er NT-forskere, altså nytestamentlige forskere, om de er ateister eller ikke, er enige om de her punktene. Så her er det stor konsensus. Og hva kan forklare denne enigheten igjen? Altså hva kan forklare det de er enige om, disse faktaene? At disiplene levde sånn, at apostlene ga sine liv. Og han, Gary Habermas, han understreker da at flere og flere forskere går vekk ifra naturalistiske forklaringer. For de ser hvor dårlige de er.
at noen skulle ha stjelt liket til Jesus og gjemt det vekk, det forklarer ikke hvordan apostlene levde etterpå. Eller at det skulle være en eller annen sånn masseillusjon, det skjer ikke, forekommer ikke. Eller at jeg bare skulle dikte det her opp, det er ikke troverdige hypoteser som forskerne setter sin lit til lenger, så flere og flere går vekk ifra deg. Og så sier han at kanskje den onde 25% av forskere som fortsatt holder på det her, de holder litt på det sånn litt motvillig. Ja, det er veldig lite sannsynlig. At noen faktisk tok Jesu legeme og stjal det, og så graven var tom. Men jeg tror heller på det enn at Jesus stod opp igjen. Sånn kan jeg snakke. Eller som også han sier at mange som han snakker med, de sier bare at jeg vil ikke tro. Jeg vil ikke tro. Det er som et eventyr. Jeg vil ikke tro på det her. Jeg har ingen god grunn for å avfeie oppstandelsen, men jeg vil ikke tro. Så jeg synes det var veldig interessant det som han vitnesbyrdet som Gary Habermas bringer, som har viet hele sitt liv til spørsmålene rundt det her med oppstandelsen. Så der biskopen kommer med en sånn halvveis fallitterklæring, at ja, det er vanskelig å tro, jeg sliter med å tro det her. Så det som har i oppstandelsen er jo dynamitt. Det er jo virkelig noe som jeg kan gå frem med, som har apologetisk og evangelistisk verdi, som jeg kan holde frem for folk, og hvordan forklarer jeg det her? Forskerne holder jo på å gi opp mange i hvert fall av dem, fordi de har ikke noe godt alternativ på hvordan kristendommen utbredde seg etter Jesus var død. Den eneste naturlige forklaringen som er overnaturlig er at Jesus stod opp igjen, men det vil vi helst ikke tro. Men vi kan ta det med til folk, og så kan folk få tenke på det, og så kan Gud virke gjennom det. Selvfølgelig har vi en syndenatur som ikke vil ta imot det, som også mange av de forskerne vitner om, men Gud bruker sånne ting til å virke inn på de som han vil, til å skape tro i deg. Så det tenker jeg, her har vi noe som er virkelig verdt å holde fram. Jesu oppstandelse. En troverdig, historisk hendelse. Og så, i lys av det her, så må jeg også si at de som benekter det her, stiller seg veldig dårlig. Og en av de som benekter det her, det er Koranen, som er skrevet 600 år senere. Og der sier de om Jesu død, og så står det om jødene da, men jeg leser fra Koranen kapittel 4, vers 158. Og fordi de har sagt, sannelig vi har myrdet Messias, Jesus, Marias sønn, Allahs sendebud, og så står det kommentar fra liksom, da Koranen, de myrdet ham ikke, de drepte ham ikke ved korsfestelsen, men han forekom dem død. Og de som var uenige om det, er visselig i tvil om det. De har ingen sikker viten, men følger bare en formodning. De drepte ham visselig ikke. Så det her er islams vitnesbyrd. Jesus døde ikke på korset, og derfor sto ikke Jesus opp igjen. Men det her kan vi bare avfeie. Og det her, ja, på en måte, takk for at det står så tydelig her. For da kan vi avfeie det her som løgn. Og det er så tydelig at når de fornekter Jesu oppstandelse, så stiller de seg selv åpen for angrep. Og det er ikke bare islam, men det er jo ateisme, hinduisme, buddhisme, og alle andre som ikke godtar Jesu Kristi død og oppstandelse, de stiller seg veldig, i et veldig dårlig lys. Og det er sånn, i møte med denne mannen fra Nasaret, så må alle bøye seg. Alle må bøye seg i møte med Jesus, og alle sånne dårlige verdens syn på verden, hva det heter, verdenssyn. Alle de må vike i møte med oppstandelsen og i møte med mannen fra Nasaret. Så apostlenes vitnesbyrd er ikke bare en stadfestelse av at Jesus sto opp igjen fra de døde og hvordan de levde sine liv. Det er ikke bare en stadfestelse av det, men det er også et vitnesbyrd som benekter alle andre forklaringer og alle andre som sier at alle andre tar feil. Så det er et mektig vitnesbyrd som de kommer med. Disse troverdige vitnene. Så, Jesu oppstandelse igjen. Det burde ikke være vanskelig å tro. Nei, vi burde heller si som Paulus, og kanskje på slutten så kan vi alle der utenat. Hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud vekker opp døde? La meg ta et tredje vitne. Jesus. Oppstandelsen er unik. Og Jesus er unik. Og Jesus sin person, han bør fange vår oppmerksomhet. For aldri i historien har det vært en person som Jesus Kristus. Og jeg vet ikke, men det har sikkert eksistert over 100 milliarder mennesker.
Og så, men det en som skiller seg ut fra alle de andre, og det Jesus. Det ingen som han, det ingen som har hatt den påvirkningen som han har hatt med det vitnesbyrdet som han hadde om seg selv. Og det som også interessant med Jesus, det at jeg kan jo si det, hvis jeg har sett John MacArthur når han på Sunday Special, eller hva det heter, med Ben Shapiro, så sier han da til Ben Shapiro at Jesus, han virker ikke å være noe som menneskelig tanke kan ha kommet på. Han er så unik og så spesiell, og det er helt, helt sant. Men også i oppstandelsen så er han unik og spesiell, og også i at Jesus forutsa sin egen lidelse, død og oppstandelse, er spesielt. Finnes det noen annen i verdenshistorien som har profetert sin lidelse, død og oppstandelse, og som faktisk gjorde det? Det er jo ingen troverdige vitner. Det er en som skiller seg ut i verdenshistorien, og det er Jesus Kristus. Alle andre store religionsstiftere, de kom ikke med sånne krav. De kom ikke med sånne påstander. De sa ikke, jeg er Gud, jeg og Gud er ett. Tro på meg og du skal ha evig liv. Jeg skal tilgi deg dine synder. De sa ikke sånne ting. De sa ikke, jeg skal dø og stå opp igjen. Så Jesus, han ville vært den som var enklest å avsløre hvis han var en løgner. Men han er jo ikke en løgner, han er sannheten. Og der alle andre, Mohammed, Siddhartha Gautama, Joseph Smith, Charles Taze Russell og alle de her andre religionsstifterne ligger i graven, så er Jesus stått opp igjen. Og han lever i dag. Dette er unikt. Jesus, han sier det i Johannes 2, vers 19. Jesus svarte dem, riv ned dette tempelet, og jeg skal reise det opp igjen på 3 dager. Så Jesus sier, jeg skal selv reise meg opp igjen. Jesus, han er Gud, og den treenige Gud gjorde dette verket da Jesus stod opp igjen fra de døde. Så Jesus har forutsagt det. Jesus, han sa at jeg kommer til å lide, til å dø og til å oppstå, og han gjorde det. Så hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud vekker opp de døde? Så Jesus er unik. Hans vitnesbyrd er unikt, og vi bør høre på hans ord. Fjerde vitne, det er Paulus. Fordi biskopen sa ikke bare at det her var vanskelig å tro, at han sleit med å tro det. Men han så at du kunne være kristen uten å tro på oppstandelsen. Så da skal vi høre litt fra Paulus som tar opp den tematikken. Skal vi se hva apostelen sier om det spørsmålet der. Så la oss dra til oppstandelseskapittelet, 1. Korinterne 15, og lese litt der. For det her er ikke en ny tematikk. Første Korinterne 15, også fra vers 12. Hvis det blir forkynt om Kristus at han er oppreist fra de døde, hvordan kan da noen blant dere si at det ikke er noen oppstandelse fra de døde? Så her i Korinther-menigheten så var det noen som holdt fram, som, om det var sadukeer eller hva det var, som holdt fram at det ikke var en oppstandelse fra de døde. Hvis det ikke er noen oppstandelse fra de døde, da er heller ikke Kristus oppstått. Og hvis ikke Kristus er oppstått, da er vår forkynnelse uten innhold, og troen deres er også uten innhold. Ja, og da blir vi regnet som falske vitner om Gud, fordi vi har vitnet om Gud at han har oppreist Kristus som han ikke har oppreist, hvis det altså er slik at de døde ikke oppstår. For hvis de døde ikke oppstår, da er ikke Kristus oppstått. Og hvis Kristus ikke er oppstått, er troen deres til ingen nytte. Dere er fortsatt i deres synder. Da er også de som er sovnet inn i Kristus godt fortapt. Hvis det bare er i dette livet vi har satt vårt håp til Kristus, da er vi de ynkeligste av alle mennesker. Så der er jeg ganske tydelig. Hva som er tilfellet hvis Jesus ikke står opp? Da er det sånn at vi er falske vitner om Gud. Det er ganske dramatisk. Vi er de ynkeligste av alle mennesker. Tenk å få den fra apostelen. Det kan gjøre vondt. Men vi er fortsatt i våre synder, enda viktigere. Ikke bare vi er ynkelig, men vi er fortsatt i våre synder. Og de som har sovnet inn i Kristus, de er fortapt. Troen vår er meningsløs hvis Jesus ikke er stått opp igjen. Den er meningsløs. Så dette er så viktig. Og hvis vi ser på starten av kapittel 15, der det står,
Dessuten søsken kunngjør, jeg for dere det evangelium som jeg forkynte for dere, som dere også tok imot, og som dere står fast i. Ved dette blir dere også frelst, hvis dere holder fast på det ord som jeg forkynte for dere, hvis dere da ikke forgjeves er kommet til tro. For først av alt overga jeg til dere det som jeg også tok imot, at Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravd, og at han stod opp igjen på den tredje dag etter skriftene. Det er det evangelium som vi blir frelst ved hvis vi holder fast på det. Derfor er det her så viktig, og derfor understreker Paulus det her så tydelig. Romerne 4, vers 23 og 24. Men skriften sier ikke dette bare for hans skyld. Det gjelder også oss. Vi skal bli regnet som rettferdige når vi tror på ham som reiste Jesus, vår Herre, opp fra de døde. Han som ble overgitt til døden for våre synder og oppreist for at vi skulle bli rettferdige. Og videre i Romerne 10, vers 9, veldig kjent vers. For hvis du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og, hva som kommer nå, og i ditt hjerte tror at Gud har oppreist ham fra de døde, da skal du bli frelst. Dette er altså et frelsesspørsmål. Derfor sier også Paulus tilbake igjen i 1. Korinterne 15, en advarsel til menigheten der, en advarsel til de som ikke tror på oppstandelsen. Han sier i vers 33, la dere ikke føre vill, dårlig selskap ødelegger gode vaner. Det her folkene som benekter oppstandelsen, de ødelegger gode vaner der. Våkne opp av rusen for alvor og synd ikke. Noen av dere kjenner ikke Gud. Det er en skam for dere at jeg må si det. Så der får vi, hvis vi skulle være de som sier, ja, du kan være kristen uten å tro på oppstandelsen. Det er en skam for deg også. Du kan ikke snakke sånn. Det er et frelsespørsmål. Så det er sann en god åndelig leder snakker om oppstandelsen. Og det er det vi må holde fram. At det er fullt og helt logisk å tro. Og at vi må ikke bare vite det intellektuelt, men vi må tro det av hjertet. Og det her er et frelsespørsmål. Er ikke Jesus stått opp igjen, så er han en løgner. For han sa han skulle stå opp igjen. Er ikke han stått opp igjen, så er ikke hans frelsesverk fullført. Men han er stått opp igjen. Og det her er så viktig å holde fram. Så igjen, det er naturlig, kanskje overnaturlig også, å tro på oppstandelsen. Guds makt vitner om at det er mulig. Apostlenes liv vitner om at det var reelt og troverdig. Jesu egne ord, som er helt unik, vitner om at dette var planlagt, og at dette var en del av hans plan. Oppstandelsen er troverdig. Og igjen, det er et kjempebra ting å ha med seg, som et apologetisk argument, som en evangeliseringsverktøy. Et evangeliseringsverktøy. Ta det her med dere. Så ikke bare er det troverdig, men det er også vitalt, som Paulus snakker om. Det er livsviktig. Ingen oppstandelse, så er troen vår meningsløs. Ingen oppstandelse, så er det ingen tilgivelse. Da er vi fortsatt i vår synd og under Guds vrede. Men en kristen er en som tror det her. Som tror på Jesu fullkomne og ferdige frelsesverk. Som gleder seg i han som døde for oss og stod opp for oss. Som takker han, og som gleder seg på denne dagen spesielt. Og som jubler over det som vi har fått i hans frelse, og i det han har gitt oss. Vi tror det i vårt hjerte, og vi er salige og glad. Hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud vekker opp døde? Jeg vil ta også to applikasjoner helt til slutt. For Jesus han er troverdig, hans oppstandelse er troverdig. Men da er det også sant at hans ord er troverdig. For det er mange som argumenterer godt for teisme, at det finnes en Gud. Det er mange som argumenterer godt for at Jesus stod opp igjen fra de døde. Men så savner jeg den siste biten her. Og det er at når Jesus er stått opp fra de døde, hvor masse bør ikke vi da verdsette de ord som han har gitt oss? Fordi det er som om det stopper der for mange apologeter i dag. Ja, tro på Gud. Ja, tro på oppstandelsen. Men ha en helhetlig kristologi som gjør at du også verdsetter hans ord. Som gjør at du ikke bøyer av med kulturelle strømninger når det kommer til upopulære spørsmål. Men hold fast på hans ord.
Så når vi har tjenen levende oppstått, Herre, så la oss holde fast på hans ord. La oss ta til oss hans ord, og la oss holde fast på det, og ikke skamme oss over det. Så det en applikasjon utifra det her, som jeg savner å høre litt blant dagens apologeter. Men en annen ting også, at det her bør jo føre oss til at vi lever liv som har driv. Vi lever liv som er for Jesus, for hans evangelium, der andre ting blir sekundært. Jesus er stått opp igjen. Dette er et fantastisk seiersrop. Han er stått opp. Han lever. Så vi mangler ikke mening i livet vårt. Vi mangler ikke et telos. Vi mangler ikke et mål. Men vi har det her, gitt til oss av Gud, åpenbart for oss, formidlet av hans vitner, sånn at vi kom til tro en dag. Så vi mangler ikke mening. Og de sier om de som mangler mening, at de henger seg opp i meningsløs nytelse og tidsfordriv. Og her er jeg både aktor og tiltalt og skyldig. Men vi har virkelig noe å leve for i Jesus Kristus, i hans oppstandelse. Så la oss være våkne og søke å leve liv som er verdig i det evangelium som vi har fått. Og se på historien. Det er så mange som har levd og dødd for ting som ikke betyr noe. Jeg så nå nylig NRK har en dokumentarserie om de som ble henrettet etter det andre verdenskrig i Norge. De som hadde gitt sitt liv til nazismen, eller i hvert fall vært involvert i det, sånn at de ble henrettet her i Norge etter krigen. Og de trodde de var med på noe stort. De trodde de var med på kanskje noe som var rett. De trodde de var med på løsningen på kommunismeproblemet, kanskje. Men så ender de opp med å bli henrettet. Ender de opp med å dø. Og sånn som de, så er det så mange som henger seg på feil bølger, som henger seg på feil ting. Og de har kanskje hatt sin begrunnelse. De har kanskje trodd at det var noe rett i det, eller det ene eller det andre. Men vi er ikke der. Vi har Jesus Kristus. Vi har funnet meningen med livet. Vi er ikke som de som har levd og dødd for Hitler, eller Stalin, eller Pol Pot, eller Napoleon, eller Cæsar, eller hvem det skulle være. Vi har Jesus Kristus, den oppstandende. Så når vi gir vårt liv til han, så er det ikke meningsløst. Det er noe som er fantastisk. Og vi har funnet sannheten. Vi har funnet veien og livet i han. Vi har mer visdom enn verdens vise. Tenk det. Vi er på en måte det viseste på jord. I det vi har han som er visdommen, Guds visdom. Vi har mer rikdom enn Elon Musk og alle andre der på toppen. I Jesus Kristus. Det er helt utrolig hva vi har i han, og hva Gud har lovt oss i han. Og vi har større ære enn hvis vi var født på hoffet i Storbritannia og skulle bli konge eller dronning. Vi har fått så store ting i evangeliet. Og som Paul Washer sier, det finnes konger, det finnes krigere, adelsmenn og filosofer som aldri hadde det privilegium som vi har i det vi eier Jesus. Dette er stort, og vi har funnet mening med livet. Vi har noe å leve for, og noe som er verdt å leve for, og noe som er stort og vakkert. Vi har en levende frelser som døde for oss, tok vekk vår synd og vår skyld. Så gled dere i han. Gled dere i Herren, han som døde for oss. Han er vårt salige evangelium og vårt trygge håp. Helt til slutt så vil jeg lese en oppmuntring fra Jesus i Johannes kapittel 20. For som jeg sa, så er det ikke sånn at vi skubber vekk folk som sliter med å tro. Men vi vil ikke stadfeste dem i deres tvil. Vi vil føre dem videre til vekst og inn i trua. Johannes kapittel 20, vers 24 og videre. Men Thomas, som blir kalt Didymus, og som var en av de 12, var ikke sammen med dem da Jesus kom. De andre disiplene sa til ham, «Vi har sett Herren!» Men han sa til dem, «Hvis jeg ikke får se merkene etter naglene i hendene hans, og får sette fingeren min i merkene etter naglene, og får legge hånden min i hans side, kan jeg slett ikke tro.» 8 dager senere var disiplene hans inne igjen, og Thomas var med dem. Jesus kom mens dørene var lukket, og sto midt iblant dem og sa, «Fred være med dere.» Og jeg bare legger til, det som svikter meg, det som synder, det som
forlot meg. Fred være med dere. Deretter sier han til Thomas, kom med fingeren din og se hendene mine. Kom med hånden din og legg den i min side. Vær ikke vantro, men troende. Vær ikke vantro, men troende. Thomas svarte og sa til ham, min Herre og min Gud. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, Thomas, er du kommet til tro. Salige er de som ikke har sett og likevel tror. Så la oss ta den oppmuntringen fra Jesus til slutt. Salige er det som ikke har sett, men likevel tror. Velsignet er det som ikke har sett, men likevel tror. Og vi har en troverdig sak i Jesus Kristus, hans død, hans oppstandelse. Vi har en troverdig sak, og vi bør si som Paulus, hvorfor regnes det som utrolig blant dere at Gud vekker opp døde? Det bør det skje. La oss prise Jesus og takke han for det som han har gjort for oss, og huske hva som skjedde nå i påsken.